Skal vi se, hvis det bare blir skriving og snurring her, så er det ikke... Ja, du men, dette vil jeg jo påstå gå fort. Kan dette gå godt da? Ja, ei, ei, ei. Ja, ja, litt ære for publikum sammen. Soner og clickpoints og alt det som er, kommer veldig greit og fint inn i svingene. Og se på dette her, folken. Langt ut i vår slutt. Oi, sønn! Der fikk han jammen her, dømte Lure i svingen nedover og ut og får med seg siste soner der før han stod i svingen. Dette ser ut som det går veldig rødde og greit. Litt små justeringer nede i begynnelsen der, men kommer fint ut imot slutten. Ja, du! Oi, oi, oi! Dette må vel være dagens. Ikke nok med at han lemper det over. Han stakk faktisk av med den ene flasken.